God dagen, jeg heter Christian Leberg, og jeg driver Leberg Smie. Jeg driver med kunstsmying og generell konstruksjonssmying. Stipendet har betydd en god del for meg, faktisk. Det viser jo at et fag som dette her blir anerkjent da, på andre folk enn kun som er miljø. Og at det gir jo meg en mulighet til å utvide litt mer da, og få tak i utstyr som ellers ikke hadde vært mulig for meg sånn økonomisk. Men mye det at det blir anerkjent. Altså, pengesummen er jo en ting, men det er mer den at folk ser hva som skjer. Ja, det jeg liker best med smying må være det at de får utdype seg ganske godt sånn kreativt da, og at det aldri er det samme flere ganger som regel. En lærer noe nytt hele tiden, og så er det jo et materiale som er kjempeartig å skape noe mer. Da. Drømmen vi har det må jo være å få drive med dette mer og mer, og bli et navn, altså Leberg Smier da, kan bli et navn som blir synonymt med godt håndverk, og at folk blir mer bevisst på den gode og ekstremt gamle smittradisjonen vi har her i Holt kommune, da, som vi også prøver å jobbe mye for å få mer og mer tilbake. Og har jo egentlig sett det siste året at det blir mer og mer fokus på det, og det er jo kjempegøy. Så det drømmene kommer nok i oppfyllelse en dag, håper jeg.